la ut en selfie med deg, og så var det folk som lurte på og mente at jeg var eldre enn deg. Så, så jeg vet ikke om de gjorde det for å smiske på deg eller plage meg, men I hvert fall jeg fikk noen beskjed. Ja. Men når du prater på Radiumhospitalet, du har jo vært en runde igjennom med kreft. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Arthur. Tusen takk skal du ha, Gui. Du har jo vært en veldig trivelig landlord for meg da, så langt. Dette har gått veldig fint for seg. Ja, men det jo fordi du en trivelig kar. Ja, det. Så da det på, hvis folk møter greie folk, så blir folk greie. Det har lett for å... Så egentlig skulle det være flere av slik som deg. Ja, men så koselig å høre, det har ikke vært bare det. Nei. Det litt spent på å høre om deg. Altså, du en utrolig aktiv kar. Du har jo mange jern I ilden og driver på hele tiden. Mm. Og... Det jeg aldri klarer helt å forstå, dere som har såpass mye jern I ilden å drive på, og det blir en del motgang på ting, og du får en del oppturer. Hvordan får du liksom den der klokka til å tikke? Nei, altså du vet, det mest oppturer. Ja. Og så det mye utfordringer. Ja. Og det mye spennende. Ja. Så sønnen min da, Anders og jeg, vi ser jo på hele Nordenkartet. Ja. Etter muligheter. Og det mange muligheter. Innimellom det noen nedturer, men det glemmer vi fort. Men det også lange prosesser, så man må være veldig tålmodig. Så vi har jo prosjekter som kanskje har tatt 8-10 år før man begynner å bygge. Ja. Men hvis det lys I tunnelen, så holder man ut. Og så har vi flere prosjekter parallelt, så det står og faller ikke på ett eller to. Så vi blir ikke arbeidsledige. Så det å være langsiktig og tålmodig og tro på det man gjør. Ja. Så enkelt. Så lar det ikke skremme en 8-årsprosess liksom? Du nei, nei, nei. Jeg kan si, holde på nå I Malmø. Mm. Der begynte jeg på noe I 97. Enda har jeg ikke fått til en dritt, men nå ser det ut til å skje noe. Nå det I gang. Ja, men jeg har relasjoner da, til Malmö stad og bygger relasjoner med byer og steder rundt omkring. Så hvis ting tar tid, og du tror at du blir, så må du bare holde ut. Mm. Her I Ringsaker har det tatt veldig kort tid, gått ganske raskt. Jeg holdt på med et prosjekt I Stockholm nå, som har gått fort, med et annet prosjekt I Stockholm som har tatt mange år. Mm. Så dette det store variasjoner på. Dette du sier der, det har jeg lært. Litt nå etter hvert som jeg blir mer og mer voksen etter hvert, at jeg kanskje har hatt perioder tidligere som at jeg har brent veldig for ting I korte perioder, mm. så ender det med at det ikke blir noen ting til noe. Ja. Men jeg ser nå på en måte at når du liksom leverer jevnt over mye timer hver dag på samme prosjektet over lengre tid, mm. så begynner du bare å få resultater. Da. Ja, samtidig så kan du jo se at du har en sak som tar veldig lang tid, mm. mens parallelt så har du en annen sak som går veldig fort. Mm. Og vi kjører jo saker, 2, 3, 4 saker samtidig, mm. og det stor variasjon I framdrift da. Mm. Så her må du, og jeg ofte sånn at, du kan si, I går var jeg I Stockholm, det har tatt veldig kort tid, men nå noe skjær I sjøen. I dag jeg I Brumunddal. I morgen skal jeg først til Brumunddal og holde et foredrag her. Så skal jeg til København om et prosjekt som kanskje tar kort tid. Og om torsdagen skal jeg til Stockholm med en sak som kanskje løser seg. Fredagen skal jeg til Tønsberg. Mandagen til uka så skal jeg til... hvor skal jeg da? Jeg tror det også Stockholm, ja. Så det stor variasjon. Mye reising da, tar mye tid, energi. Ja, men jeg liker å reise, og så reiser jeg lett. Jeg har alt I lomma. That's it. That's it. Og så liker jeg å komme hjem om kvelden, og sover på fly og sover på toget. Og veldig enkelt å møte folk og prate folk og sånt noe. Så det mye positivt altså. Men det å skape noe, å være på en måte en utvikler, mm. når det dukket opp I livet ditt? Når Nei, det fant ut? Jeg begynte jo her I Brumunddal hos svigerfaren min, rørleggebedrift, ja. I 1973. Ja. Da var vi 25 ansatte her og I Moelv.
Og så ga han seg etter hvert, og så overtok jeg, og så begynte jeg å kjøpe rørleggebedrifter. Så på slutt så hadde vi 240 ansatte. Men parallelt med det så begynte jeg med eiendom her rundt Mjøsa. Og det er jo å like utfordringer, og se utfordringer, og gjøre noe med det. Og så er det å jobbe med noe man liker, eller noe som er morsomt. For hvis det er noe der, som er kjedelig, da holder du ikke ut i lengden. Så du må like det, og det må være morsomt. Og i næringslivet bør det også være lønnsomt. For hvis det ikke er lønnsomt, så butter det. Og det er ikke for at du skal bruke de pengene, men det er noe en gang det vi blir målt på, og så er det midler da til reinvestere og fortsette. Så dette er, vi er forskjellige som mennesker. Men var det et eller annet punkt i livet der du fant ut at jeg har lyst til, altså er det, var motivasjonen først at du ønsker å ha så og så mye penger, eller er det, det den biten å Nei, skape? Nei, det er ikke penger, det er skape, få til noe, og kanskje jo vanskeligere jo bedre. Så det er lysten til å skape noe, og så er det jo også samvær med andre mennesker. For hvis du spiller fotball alene, så blir det kjedelig i lengden. Og hvis det ikke står noen i mål, så er det veldig enkelt. Men hvis du spiller på et lag, og har prosjekter og ser på det som et lag, så presterer man sammen. Og da er det viktig å ha, at vi liker hverandre, at vi hygger oss, og har et felles mål. Så alle de prosjektene vi kjører er jo mye med de samme folka fra gang til gang. Og så er det noen sorger og noen gleder, men vi gleder oss til neste gang. Så veldig mange av leverandører og entreprenører har jeg jobbet med i årevis. Men hvis du går tilbake til når du var 20 år, da, ja. Og du snakket på mål, altså hvis du ser hvor du er nå i dag, Hva tenkte du om livet ditt som... Da tenkte jeg å få meg en utdannelse. Utdannelse? Ja, og det lærte jeg hjemme. For dette er jo da 50 år siden. Hvordan utdannelse har du? Jeg er siviløkonom. Siviløkonom? Ja, dårlig siviløkonom. Ok. Jobbet du ved siden og gikk på skole, eller hvordan? Ja, jeg begynte på forkurs på BI. Ja. For jeg hadde fått dårlige karakterer, og så kom jeg inn. Og da jobbet jeg i DNC, både i Oslo og her i Brumunddalen. Så kom jeg inn, og mens jeg gikk der, da, så vasket jeg biler. Renault, av fettet. Aha, ja, når du kom ny inn, så måtte du ta av fettet? Ja, ja, tre dager i uka. Tre dager i uka? Ja. Mye fikk du lønn på det? Nei, det husker jeg ikke, men drømmebilen var Renault 16 TS. Det var helt rått. Så hver gang jeg skulle avfette en Renault 16 TS, så satt det litt inne der og storkoste meg. Og første bilen jeg hadde, det var jo da i... 71, det var en Renault 4. Paraplyger og hele greia. Ja, ja, ja. Nesten maken til din 2CV. Så flott. Så det der med å ha drøm om å tjene masse penger, det tror jeg er litt primitivt. Man må ha lyst til å skape noe eller gjøre noe. Noen liker å gå langrenn, noen liker å hoppe på ski, noen liker å bygge. Men det er å ta utfordringer, men også det der å trene, for det er ingen som begynner med å hoppe på ski i Vikersundbakken. Du må ta det trinnvis, og sånn er det i business også. Du må ta ting trinnvis, ikke bare ha noen drømmer og visjoner om at det skal være der og der. Det må begynne i det små, altså. Ja. Alt. Hvis du skulle komme noen tips, da, sånn som oss her, da, som driver i mediebransjen da, og prøver å bygge opp et selskap og noen arbeidsplasser, ja. Hva er det vi bør tenke på i en sånn startup? Det er å skape relasjoner med kunder. Og så er det å levere kvalitet. For det er det eneste du overlever på, at du har levert. For jungeltelegrafen, det er det beste markedsføringen du kan ha. Så hvis du er forsiktig, leverer, gjør ordentlig arbeid, men også skaper kontakt med kundene. Hva kundene liker eller ikke liker, hva kundene ønsker og hva de tenker. Å være med kunden på kundens reise er viktig.
Og så er det også viktig å skape seg noen kroner i baklomma, for det er ingenting som går rakt til himmels. Ting går opp og ting går ned. Mm. Og da er det viktig å stå over de der knekkene. For det er lys i tunnelen. Alt som går ned, går opp. Mm. Og det er et råd at man har litt i baklomma. Mm. Dette er jo veldig, i en sånn oppstart da, så, sånn som vi har blitt flere mennesker som jobber etter hvert, og det å da på en måte ha de likvide kronene i baklomma er veldig, veldig tøft. Mm. For etter hvert som du får nye kunder, så må du ansette flere mennesker, vi trenger mer utstyr, og så tør du ikke å si nei til kunder. Nei. For det er jo ikke sikkert at jeg får tilbake den muligheten neste gang. Nei. Og det er ganske sånn der, tøff egg etter der, og det blir noen kvelder om å liksom prøve å ikke tenke på bankkontoen, og så tenker jeg at nå får jeg bare stå opp litt før i morgen, og så blir dette bra. Men så er det også, du vet, vi driver med forskjellige ting. Du har, det er nytt, og så har du små, relativt små prosjekter, og mange. Mm. Og hvordan du klarer å skaffe deg kunder, og hvordan du hele tiden klarer å fylle på med nye oppdrag, det fatter ikke jeg. Jeg får kanskje én bestilling i året. Ja, ikke sant. Ja. Ja. Men jeg kan godt ha jobbet i 5 år for den bestillingen, og så tar det 3 år å levere den bestillingen, og så skal jeg leve med den resten av livet. Mm. Så det er, ja, for du leverer jo, altså når du har levert et stort bygg eller bo, altså, så står det der. Det står, du får ikke gjemt unna den. Nei. Men det skal jo forvaltes og så videre da. Men sånn som Mjøstårnet, det blir jeg aldri ferdig med. Nei. Her står det i Brumunddal. Men det du gjør, du kan jo få en bestilling på mandag, og så er du ferdig med leveransen på fredag. Ja. Det er veldig godt å ha muligheten til å bli ferdig da. Ja, men samtidig da, så vet du kanskje ikke om du har noen ny bestilling på tirsdag uka etter. Nei. Der har vi den relasjonen. Altså, det å ha en tett oppfølging med kunder, og så faktisk se hvilke muligheter. Skulle du ikke kanskje hatt noe rundt promotering rundt den? Også? Ja, og det er viktig det at kundene dine vet at Nord punkt 1 leverer. Mm. Vi vet hvem det er. Vi finner dem og stoler på dem. Mm. Det er egentlig nøkkelsaker, altså. Mm. Sånn at har disse tingene i orden? Ja, og så når kunden har et behov, så sier det pling, og så sier det Nord. Mm. Ja. Og det kan du så si, og nå er jo dere bare på nett og så videre. Vi er på Mjøstårnet nå. Ja, men også det der med å møte folk. Ja. Over en bløtkake eller en halv liter eller noe, trenger ikke være noe svære greier, men det er gjennom nå er jo ikke jeg på nett, jeg er ikke på YouTube, jeg har ikke PC, jeg har ikke mail engang, så jeg møter bare folk ansikt til ansikt og prater med dem, og der er i forhold til det å skape relasjoner som er personlige, sånn at man kjenner hverandre litt. Og de folka du har, det er jo da, det er jo dumt å gjemme bort. Mm. Det er hyggelig å møte dem. Mm. Ja, det har dere tenkt dere på forhold til, for i perioder, så, hvis den jobber veldig mye da, så er den veldig lite ute på sosiale ting. Ja, ja. Veldig lite på kafeteria. Ja. Kanskje skulle egentlig kanskje være dere litt flinkere til å mingle litt. Dere kan jo her ha Nordkveld. Det hadde vært veldig koselig. 4 ganger i året. Ja. Og det kan være jeg som synger en vise, eller at man ser på fotballkamp, eller at man snakker om noe fag, og pølser, eller ta en tur på Mjøsa. Mm. Nå kommer jo skibladene til å gå her. Ja, blir ikke det litt stas? Jo, det blir stas. Ja. Det blir stas. Så det er mye muligheter, og der tror jeg det er viktig å tenke på det der sosiale, personlige relasjoner, altså. Mm. Og det kan jo være tider også, hvor man tenker sånn så, du, nå ringer han Høyvind, eller jeg ringer hun Kari, for nå er det slakk her. Mm. Ja. Skal du ha noe? Skal vi gjøre noe? Mm. Ja. Være litt aktiv. Ja. Ja, og det er lettere mot folk man har et forhold til. Mm.
Det er jo litt det en gjør og, gjennom sosiale medier. Da. Ja, men har, jeg kaller jo det, jeg kaller det usosialt. Ja, usosialt, ja det jo for så vidt det. Men det er jo noe av samme prinsippet, bare at du på en måte du når veldig mange mennesker som rekker ja, å få et forhold til det. Og vet litt. Men det klart er jo, jeg ser jo det på en måte den... den biten jeg hadde overfor deg når vi skulle skrive på kontrakt her, ja. Så var det jo stort sett å spytte i hånda, og så en handshake, og så er det ferdig. Ja. Og det er, jeg setter veldig pris på sånn da. Men at det er veldig enkelt og greit. Men og, det er fordi du er deg, og jeg er en form for menneskekjenner. Mm. Og hvis jeg ikke hadde likt trynet på deg, så hadde jeg ikke vært her. Nei. Og jeg tror at det også for dere har kompetansen, du må ha kompetansen, ja. Og du må levere. Ja. Men hvis du i tillegg er hyggelig mm. og skaper personlige relasjoner, så kan det ikke bli bedre. Nei. Nei. Hvis du var en drittsekk, så hadde jeg jo ikke sagt det der. Nei. Da hadde jeg sagt bare vær på sosiale medier. Ja, kjør på. Kjør på. Men jeg tror da her, begge deler. Ja. Jeg tror det er relasjonsbygging, det er, jo, det er jo helt avgjørende. Ja, og dere er gode på det, og da skal man utnytte det. Hva er det som skjer ut året for Arthur nå? Hva er det som står i hjertet ditt nærmest nå? Ja, nå er det da 23. mai. Ja. Så er det først, da skal deler av Radiumhospitalet rives. Ok. Ja. Og, for jeg har jobbet for nytt Radiumhospital i Oslo. Og en av de som hjelper meg med det var finansministeren Siv Jensen. Mm. Så i går sms'a jeg med henne ja. Om hun kunne komme for å være med på det. Da var hun i Bryssel og litt sånn og sånn, så vi flyttet på det. Så da er det en symbolsk markering, 23. juli på Radiumhospitalet. Det er det aller nærmeste. Ja. 23. mai, vet jeg. Ja. Ellers så er det som jeg sier, det er nye prosjekter, og det er, vi holder på å bygge stort i Hemsedal nå. Mm. Så skal vi bygge Bodø, skal vi kanskje bygge noen boliger her, og så er det Stockholm, Helsinki, Malmö, København, Kristiansand, rundt omkring. Ja. Du holder deg i utrolig god form, det må du få. Jeg vet, vi la ut en selfie med deg, og så var det folk som lurte på og mente at jeg var eldre enn deg. Så jeg vet ikke om de gjorde det for å smiske på deg eller plage meg, nei, men nei. I hvert fall jeg fikk noen beskjed. Ja. Men når du prater på Radiumhospitalet, du har jo vært en runde igjennom med kreft. Ja. Og du holder deg i latterlig god form da. Ja, nå er det veldig forskjellige typer kreft. For 13 år siden hadde jeg lymfekreft. Ja. Og det var sånn 50-50. Ja, for den er ikke noe særlig. Nei, det kan være, det er veldig variasjon på lymfekreft. Okay. Men det gikk bra. Så jeg kom over det. Går nå bare kontroll en gang i livet. En gang i året. Men det det lærte meg, det er at det er ingen selvfølge at vi lever. Og så lærte jeg også at likskjorta har ikke lommer. Så vi får leve mens vi kan. Ja. Og nyte hver dag. Men samtidig lærte jeg også at på Radiumhospitalet så jobber det jævlig mange virkelig dyktige folk. Altså. Ja. Men det er også som jobber med hjerte mm. og medmenneskelighet. Ja, de er folk rett og slett. Ja, altså det finnes ikke makene. Så der har vi noe å lære i næringslivet, at det er ikke bare det rent saklige og faglige. Livet har også andre dimensjoner. Altså. Mm. Så der, det gjorde da at jeg startet noe som heter Radiumhospitalets venner, mm. for å gi noe tilbake, både til pasienter og ansatte. Mm. Og det er derfor det er så viktig det der med det nye klinikkbygget. Mm. Jeg har en sånn... Jeg tror, altså jeg vet ikke om man skal kalle det karma eller hva det er, men altså, man får litt hva han slenger ut av seg. Så at man må prøve å huske på at man må te seg litt, for ja. han møter seg selv i døra ved et eller annet tidspunkt. Ja. Så det å være en bidragsyter til den rundt seg kan være at han kan være en ålet kamerat, og kan være en ålet far og god kollega. Altså, det er veldig verdifullt det å få et takk mm. fra en venn. Mm.
er mye viktigere enn det du har på en konto. Oh, helt klart. Ja. For det å bry seg om en venn eller en kollega når de er nede, ja. Neste gang så er det jeg som står på knær og ikke finner vegen. Ja. Og da kunne ha folk rundt seg som faktisk bryr seg. Da. Ja. Nei, så jeg setter pris på at dere er her, og så er det veldig hyggelig at du ringte meg. Og så er vi jo like på mange måter. Vi er optimister, og så har vi lite hår. Og med det så kommer man langt i hverdag. Da kommer vi langt. Tusen takk for at du tok deg tid. Jeg vet du har det travelt. Erik er hent sitt nede og venter på deg, så da skal jeg la deg få løpe videre. Bare hyggelig og lykke til. Takk for det.